Hallo folkens, og velkommen tilbake. I dag har vært en jævlig, jævlig kjip dag. Det her er tredje gang jeg prøver å spille denne videoen her, og det viste seg at det skulle være jævlig mye vanskeligere enn det jeg trodde. I dag startet som en helt, helt normal dag. Jeg skulle ta besøk til moren min, og moren min sin adresse er den samme adressen som jeg liksom mottar brev og post og lignende og sånne ting. Så jeg skulle egentlig dra besøk familien og bare sjekke posten, rett og slett. Og i postkassa så lå det et brev fra Oslo politidistrikt. Og i det så sto det at jeg er anmeldt rundt Truls-saken da. Jeg er anmeldt for krenkelse av personlivets fred. Og det er rett og slett jævlig, jævlig kjipt. Det som har skjedd er jo selvfølgelig da at saken har blitt tatt videre. Jeg har vært i en telefonsamtale med Stovner politistasjon i dag. Og den ene etterforskeren i saken, som fortalte meg at sannsynligheten for at jeg blir straffet i den saken her er veldig, veldig høy da. Noe som gjør at jeg begynner å rett og slett angre på all den dritten jeg har stelt i stand. Og jeg vet at veldig mange av dere på en måte kanskje forventet at jeg kom til å ta det her på en litt annen måte, siden jeg spøkte ganske mye med det, rundt sånn for eksempel 13-årsbretten, møtesretten opplegget, men på det punktet her så synes jeg egentlig bare det er dritskipt, og jeg gruer meg til hele det opplegget som kommer til å bli stelt i sånn nå. I brevet så står det jo som sagt at jeg har krenket personlivets fred med videoene mine. Det står også liksom datoen for når videoen kom opp, og litt detaljer rundt forholdet. Jeg kan egentlig ta og vise dere hva det står her. Som dere kan se så er det i krenkelse av personlivets fred og Oslo politidistrikt. Og til dere som leser litt nøyere da, så kan dere kanskje se at saken, den er henlagt. Det har seg nemlig slik at Oslo politidistrikt, de mener at det ikke er noen straffbare forbrytelser her som på en måte kan gå videre da. Og dersom det er det, så er ikke de alvorlige nok til at det skal bli noen straffesak rundt den. Det er veldig, veldig morsomt. Det kommer ikke som en overraskelse for min del i det hele tatt, fordi jeg vet at den videoen og det jeg har gjort de siste ukene har vært helt, helt lovlig. Og ja, videoen min har blitt tatt ned av YouTube, men grunnen til det er selvfølgelig kun fordi Nordic Screens er et fucka sensurnettverk som ødelegger norsk YouTube og som begrenser ytringsfriheten. Det plager meg litt, kanskje, men det gosser meg uansett utrolig, utrolig mye at saken nå er henlagt, og jeg føler at det er jo kanskje et bevis på hvem som har rett da, i den saken her. Og Truls tenkte jo sikkert det er at om anmelde meg kom til å være noe som kom til å skremme meg, eller få meg til å slette videoene på et eller annet vis, noe jeg selvfølgelig aldri, aldri kom til å gjøre. 100.000 i bot, fengselsstraff, hva enn det måtte være, jeg hadde tatt det imot med et smil. Det hadde vært fantastisk om det i deltatt hadde blitt en politisak, jeg bryr meg virkelig ikke. Men saken er henlagt, og jeg vet ikke, det hadde jo vært litt interessant, fordi jeg vet at jeg lovte dere Pokemon Go Adventure ved Tinghuset, og blogg i rettssalen, og litt sånn that kind of stuff, men det blir det ikke noe av da, så jeg skjønner om dere er triste for det, men prøv å se på den positive delen med at vi ikke trenger å gå gjennom et fucka rettsapparat. Nei, så det er det som har skjedd. Det var faktisk sånn at jeg mottok det brevet her for 2 uker siden. Eller moren min mottok det for 2 uker siden. Men hun har tydeligvis bare lagt det til siden uten å se på det, eller å gi det videre til meg. Ikke spør hvorfor, men det har vel bare skjedd noe rot der. Så saken har vært henlagt i 2 uker nå, liksom. Det er vel, jeg kan ta og se når det greiene her ble sendt ut. Det ble sendt ut 24. mars 2017, da. Så det var da liksom saken ble henlagt, og de bestemte seg for at du, vet du hva, å expose folk for å være ekle fuckings pedoer, det kommer vi ikke til å straffe deg for da. Så det er tappelivet at the moment. Jeg kommer med en ny video nå neste uke, tror jeg. Jeg skal ta og se litt, for jeg skal på The Gathering. Jeg gleder meg jævlig til The Gathering nå. Og jeg håper jo selvfølgelig Truls også gleder seg veldig til The Gathering. Jeg vet jo ikke hva som skjer der, hva som helst kan jo skje. Det er The Gathering tross alt, ikke sant? Så snakkes vi der. Jeg håper mange av dere kommer bort til meg og enten snakker med meg, diskuterer med meg, eller bare gi meg en klem. Alt er koselig. Så snakkes vi i neste video av hva enn jeg lager. Adieu, adieu.